Velkommen til Gå Live med Aslak Maurstad, som er meg. Enten du streamer selv, eller bare liker å se på, ja da du på rett plass. For i denne podcasten blir du bedre kjent med norske streamere, og får nyttige tips og triks fra de aller beste. Dagens gjest har streamet i 7 år, og vært partner i 6 av dem. Hun er den første gjesten i denne podcasten som holder seg utelukkende til ett spill, noe hun har gjort hele veien på sine streams. Spillet er Counter-Strike, og hun spiller under banneren til 777, et av Norges største e-sportlag. Hun streamer på 3 språk, norsk, engelsk og svensk. Det er Lotta! Lotta. Ja. Du er pyntet fra topp til tå i dag. Halvveis. Jeg er halvveis ferdig. Jeg skal videre på fest, holdt jeg på å si. Ja, for du, har du bare pyntet halve kroppen? Ja. Jeg har push på resten. Åja. Ja. Neida. Nei. Nei, men jeg har liksom bare gjort det rakk før jeg skulle ut. Ok, og så skal du tilbake igjen og pynte videre? Og så skal jeg tilbake igjen, skifte, sminke meg ferdig. Så er det premierefest, og så... ja. Feire livet. For dette premierefesten, det er på en serie som du har vært med i, som heter Enter Esport. Og den handler om, er du mye med i den? Ja, det er jeg. Det er, vi er vel 4 eller 5 hovedpersoner da. Det er meg, og så er det Nyrox, og så er det Fabio da, og 777, som er sjefen min. Og Harre fra CSGO-laget. Og Hisham, han som eier NIP. Ja. Så de har filmet med oss i 1,5 år. Så det er virkelig bare en dokumentarserie om e-sport. Så lenge? Ja. Så begynte dere, altså det høres jo litt ut som Gamerne-serien som gikk på NRK. Ja, men Gamerne er litt mer sånn reality. Det her er mer sånn dokumentar. Det her er det også liksom, det er veldig mange sånne ekspertvitner og sånne utenforstående da, som også har blitt intervjuet. Så det handler liksom litt mer sånn om e-sport og businessen av e-sport, og hvordan utviklingen av norsk e-sport har vært. Så det er mye mer sånn, det er litt mer sånn historisk. Ja. Så det er jo, da har det kommet 2 episoder i dag da, som handler mest om Fabio og Harris. Og så er det de 2 siste episodene som handler mest om meg og Nyrox da. Kult. Men vi er jo litt med alle sammen, så det har vært intenst. Ja, veldig spennende da. Ja, veldig. I hvert fall når det har pågått så lenge. Ja, det er det. Det er jo kjempe rart å se på egentlig. Det har vært mye tårer når jeg skulle se denne episoden sånn første gangen, så var det var mye intense følelser, for det skjer jo mye med et menneske på et år da. Ja. Så det å få liksom se hvor man er nå, hvor man var da, er man fornøyd med det, er man ikke det. Ja. Streaming-messig har jeg hatt en stor endring da, det siste året. Mm. Men det er veldig gøy, jeg gleder meg til å vise folk litt sånn hvordan det er bak da. Men utover å være med i tv-serie om e-sport og å være streamer, så er du jo også et menneske. Det er jeg. hva slags utdannelse har du, for eksempel? Jeg har fullført VG1. Åja? Ja. Ok. Og så begynte jeg på VG2. Jeg gikk helsefag på VG1. Tenkte egentlig at jeg ville jobbe med barn, fant ut at jeg bare liker babyer, ikke når de begynner å kunne snakke og sånn. Ok, hvilket aspekt er det du ikke liker? At de kan si ord? Ja, det er litt mer det sånn, jeg sliter med å skulle forholde meg til dem da. Jeg er veldig god med barn, og spesielt mine egne barn og familiens barn. Men du liksom, har ikke barn? Jeg har ikke barn. Nei, det hørtes litt sånn ut da. Nei. Nei, jeg er veldig god med andre sine barn, ja. Men folk jeg kjenner sine barn. Når det liksom er bare 14 random 4-åringer som løper rundt og alle vil ha en bit av deg, så merket jeg at det ble litt intenst. Så jeg bytta til eldre hjem. Jeg fant ut at det ble litt for lite intenst. Ja, du ville egentlig ha noe midt imellom. Ja. Vanlige mennesker. Ja, ikke sant? Det var det. Så da falt man på streaming da. Ja. Så da begynte jeg på hudpleielinja da, VG2. Og så gikk det ganske fint, frem til liksom streaminga gikk veldig bra, og da var jeg sånn... I don't need school. Åja, så du... droppet ut. På grunn av for å streame? Ja. Jeg hadde nok droppet ut uansett. Men det var bare liksom sånn... det ga meg en liten push i ryggen som var sånn... jeg trives ikke på skolen, jeg trives ikke med meg selv i de her rammene som skolen prøver å sette meg inn i.
jeg føler jeg utvikler meg mer som et menneske gjennom streaming. Så det var bare bedre for meg og min syke der og da, rett og slett. Men for Guds skyld for å få den utdanningen, liksom. Jeg hadde byttet det mot ganske mange, mange lærdommer, for å si det sånn. Vi touchet jo litt inn på akkurat hvordan, litt sånn tidlig streaming-karrieren din, men kan du huske hvor, første gang du hørte om streaming? Ja, da, det var nok faktisk rundt da jeg begynte å streame da. Første klasse VGS? Ja, mot slutten av, første, ja, mot starten av, ja, rundt den tiden der, skiftet fra ungdomsskolen til videregående, det var da jeg ble mer isolert, følte mer på liksom... at det var vanskelig da, å være rundt folk, ja. Og begynte da å game, og trivdes veldig godt med det. Du begynte å game i 10. klasse? Ja, 9. til 10. Ja, det stemmer. Og så gikk du bare live en eller annen dag? Ja, det var jo da ekskjæresten min holdt jeg på å si, som begynte å game, og han hadde skilt foreldre, så han hadde en PC hos moren sin og en hos faren sin. Og så ble det bare til at i ferier og helger og sånn, så tok vi begge PC-ene sammen, og så begynte jeg å game litt da. Og så var det jo han som pushet på og var litt sånn, herregud, her kan vi tjene penger, ikke sant? Det var det som var motivasjonen hans, og jeg var jo bare en 16-åring gammel jente som var sånn, ja, ok, ja, greit, gjør det liksom. Så i begynnelsen var jeg jo dritredd. Men ble du liksom presset til å streame litt? Ja, jeg ble jo det. Jeg synes det var kjempeskummelt. Jeg husker jeg har sett klips fra den første streamen, og jeg sitter der og er kjempeflau, ikke sant? Men samtidig så hadde jeg masse sosial angst. Men det tok meg liksom bare sånn et par ganger hvor det hadde ganske bra oppover kurve da. Hvor streams på en måte bare gikk bedre og bedre, og til slutt så ble det bare også enklere og enklere å gjøre det, og... innså veldig fort at liksom problemet handlet liksom ikke om meg, det handlet om omgivelsene mine. Jeg trivdes ikke i de boksene og rammene jeg måtte passe inn i. Da. Og da kunne jeg sitte og streame for 200-250 folk uten å tenke på at jeg var noe redd for det. Og på den tiden var det ganske mye. Det var jo liksom piken jeg har hatt, sånn, hvis man skal se på... Ja. Uansett. Jo, men ja, gjerne. Ta oss gjennom det også. Ja, altså for en måte liksom, når jeg begynte å streame når jeg var 16, så var jo norsk-tysk community betraktelig mye mindre. Så det å på en måte da ha 200-300 seere på den tiden, det var jo ganske bra. Det var jo derfor man også fikk partner lettere på den tiden. Det var jo også fordi at kravene var mildere, fordi at det var mindre streamers, det var mindre folk som så på, altså markedet var mindre, rett og slett da. Så det også var jo en stor del av... Det å ha 300 viewers nå til og med er jo fortsatt veldig bra. Ja, absolutt. Ikke det jeg sier, men på den tiden så var jo det ganske... Da var det jo liksom... En enda større prestasjon? Ja. Ja. Da var det... Ja, det var ikke noe marked for norske streamere i det hele tatt. Og det norske Twitch-community som vi hadde også var noe for seg selv da. Hvordan da? Nei, 2016 Twitch, hvordan skal man forklare det? Det var veldig sånn, det var veldig, veldig ukultur. Det var liksom bare, for det første så var det jo ikke noe form for normer, og det var ikke noe etikk og moral involvert. Det var liksom bare fullt kjør, det var mobbing, det var liksom utestenging. Det var et helt Paradise Hotel inne der liksom. Det var ekstremt. Men så ble et par folk banna, Twitch begynte å ta ting litt mer seriøst, markedet vokste, det ble vannet ut da, på en måte. Så til slutt så var det bare de som på en måte var tryhards, eller sånn. For eksempel Runar da, Mystix, som sikkert veldig mange vet om, han begynte jo samtidig som meg. Og vi også er liksom en av de som på en måte bare har fortsatt da. Eller som fortsatt liksom streamer. De fleste andre har liksom vokst opp og fått seg et liv, holdt jeg på å si, in the terms of society. Men poenget mitt, hvor var jeg? Du var i at Twitch var veldig annerledes da, og at du ble partner ganske fort. Ja, jeg ble partner ganske fort, og det var også liksom, ja, jeg fikk også avslag veldig, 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 veldig mange ganger før jeg ble godkjent. Søkte hver måned da? Ja. Gjorde du det? Ja, og så var på en måte søknadsprosessen var jo helt annerledes på den tiden her. Det var ikke noe sånn
integrert med Twitch. Du hadde ikke noe mål du skulle nå. Det var ikke noe sette guidelines på hva du måtte, hvor mye du måtte ha viewers. Det var ingenting sånt. Det var sånn, du sendte en mail og ba om å få partner, og så håpet du på et ja. Og så fikk du aldri det. Men med dine tall så må du ha vært blant Norges største streamere på det tidspunktet. Ja, absolutt. På det tidspunktet så var jeg det. Var du nummer én? Eller det er vanskelig å si selvfølgelig, men... Det er vanskelig å si. Nei, altså, det var jo... Det spørs jo da. Sånn, folk ble jo banna, ikke sant? Folk, det var jo et helt sirkus. Men det endte jo opp med at man forlot det her sirkuset da. Sånn, jeg husker liksom andre også som har streamet, liksom, som MCA for eksempel. Mm. Også begynte jo rundt den tiden. Og gikk veldig fort ut av norsk Twitch. Ja, og begynte å streame på engelsk som følge av det? Ja. Er det derfor du også streamer på engelsk? Det var derfor jeg også bytta til engelsk utgangspunkt til ja. Og så gikk altså, jeg tilbake. Fordi du ikke ville assosieres med norsk Twitch i det hele tatt? Ja, rett og slett. Det var... Ja. Var det så ille? Ja, det var så lite profesjonalisert. Det var bare liksom... Det var mer et sosialt sirkus, da. Det handlet mer om liksom... streamerne enn det handlet om liksom... Sånn, det var ikke noe... Jeg tror jeg skal forklare det, altså... Det var bare helt kaos, ja, liksom. Det var ingen som hadde noe form for respekt eller autoritet overfor noe. Altså, det var liksom bare... Det høres ut som en sånn ungdomsskoleklasse, ja, som gone sånn, wrong. Det var litt sånn. Ja. Og jeg også var... Jeg var mye tullig, liksom. Man tenker på etter det bare sånn, herregud, så teit, liksom. Men det var sånn det var, da. Og man, miljøet var som det var, og hvis man ville passe inn der, så måtte man... oppføre seg på en viss måte, eller godta ting og sånne ting. Jeg husker det var flere ting jeg ikke ble invitert med på, eller fikk være med på. Selv om jeg var en av de største norske streamerne, så ble jeg ikke invitert med på ting på grunn av hvilke folk jeg assosiertes med, da. Så det var veldig mye sånn ukultur, og derfor også veldig mange av de streamerne valgte å gå borte fra stream på norsk. Sånn liksom, ja, meg, MCA, Marte, det er liksom, det er flere av liksom, spesielt jentene som man merker at ikke streamer på norsk, og det skjønner jeg veldig godt, for det har alltid vært ganske jævlig, om jeg får si det på den måten, å være jente i norsk Twitch. Du har bolet seg på ryggen på en måte, da. Men så skulle de vanskelige tidene bli litt lettere, fordi du ble med, du har vært med akkurat nå, så streamer du for 777, ikke sant? Yep. Men du har vært med i mange forskjellige sånn, hva kalles det? Organisasjoner, ja. Tidligere. Hva var det første du ble med på? Å, herregud, det første jeg var med på, det var Recess. Det er nok ikke alle som vet hva det er, men hvis du vet hva det er, så vet du hva det er. Det var en av de første liksom, communities'a da, rundt om CS. Ja, du kjenner jo til Kenneth. Ja. På komplett. Han drev jo det. Ok. Så det var en av de første jeg var med i. Men samtidig så vokste jo jeg, og jeg måtte jo videre på et tidspunkt. Så det neste var vel da Fact Revolution. Det ble da startet da av en ganske ung gutt som heter Simon. Utrolig flott fyr. Som startet da Fact Revolution. Hvor jeg ble med som manager for CSGO-laget deres. Hovedsakelig. Så streaming har liksom aldri vært nødvendigvis hovedfokuset. Sånn, jeg har hatt veldig mange andre sånne morsomme sånne e-sportjobber inni mellom her og der også. Ja, for du er en CSGO-streamer. Det er det du gjør. Ja, du streamer nesten bare CSGO på kanalen din. Ja. Og noen ganger just chatting-kategorien, som liksom alle er innom en gang iblant. Men du har holdt deg til et spill over alle de 7 årene. Ja. Du blir ikke lei? Nei, jeg gjør ikke det. Og så er det jo litt av sånne greier også, på en måte, sånn, jeg har prøvd å spille andre spill. Jeg har prøvd å liksom spille litt League. Jeg har prøvd å spille litt World of Warcraft. Men problemet er at skal du spille CS 1 og 2, skal du være god i CS, så må du spille utrolig mye CS. Og hvis du da skal streame i tillegg, så blir det til at man streamer mye CS. Så det er jo egentlig hovedgrunnen til det. Ja. Det er ikke sånn at jeg ikke har hatt lyst til å spille andre spill. Eller jo, det er litt det også. Men du har nei. Ikke så lyst til å spille andre spill? Nei, jeg har egentlig ikke det. Nei, du bare elsker CS. Jeg elsker CS, og det er bare en sånn
flamme som jeg ikke tror kommer til å slukke noen gang. Jeg vet jo også at Valorant, hadde jeg byttet til Valorant, så hadde jo det vært lønnsomt for bedriften min. Som er Lotta Inc. Ja. På Twitch. Absolutt. Ja. Så, men det handler ikke om det heller. Nei. Det handler om spillglede, og et spill som har vært hovedfokus i livet mitt i 7 år, og det kommer jeg ikke til å endre med det første, tror jeg, nei. Bortsett fra nå da, det siste året, så har jeg hatt litt pause, faktisk. Fra streaming, eller fra CS? Fra alt. Ikke fra alt, men ja, fra gaming. Fra mat, fra oksygen. Jeg bare sitter i et rom, lukk døra. Nei, men fra streaming og fra gaming, og generelt fra rommet mitt, egentlig. Men du har vært en del live allikevel. Ja, jeg har prøvd. Og til et visst punkt så gikk det også ganske greit. Men jeg ble veldig fort utbrent. Ikke nødvendigvis for at jeg gjorde så sykt mye jobb. Men jeg prøvde å liksom også bygge meg en liten base her i Oslo. For jeg har jo også flyttet veldig mye på de her årene som jeg har drevet med streaming. Jeg har jo flyttet veldig utrolig mye. Så det å nå liksom komme meg til Oslo nå for et år siden, det var veldig deilig. Og jeg har fått liksom, jeg har fått et hår. Du har fått et hår i munnen, ja. Det har du i hvert fall gjort. Men ja, jeg har fått et nettverk, og jeg har venner jeg er glad i. det hadde jeg før også, men ja. Så jeg har prøvd å liksom bare gjøre det jeg har hatt lyst til å gjøre den dagen da. Jeg våkner opp. Og så ble jeg egentlig, eller jeg frisk, det er jo jeg som frisker og syker mellom meg selv heldigvis, because I'm the business. Men jeg friskmeldte meg selv på mandag da. Nå? Ja. Oi, altså, nå er du frisk igjen? Nei, men jeg friskmeldte meg, altså, ja, okay. For jeg bare jobber meg oppover. Fordi ja, det er kjedelig å ikke spille mer. Men det blir også en sånn ting da, sånn at liksom, du har lyst til å spille, men så er det sånn, du har ikke spilt på så lenge, og hvis du spiller i dag og ikke spiller i morgen, så er det liksom, motivasjonen har liksom ikke vært på grind da. Og dette er, altså, det du sykemelder deg fra, det er utbrenthet, er det det? Ja, det er bare generelt dårlig psykisk helse, bare liksom, spesielt da det siste året, og med liksom livet mitt parallelt med det andre livet, for det har blitt sånn, ikke sant? Hva da? At det er liksom, det er, i hvert fall for min del da, som har drevet med det her i så mange år, og har vært gjennom så mange forskjellige nivåer med stigma og tabu rundt gaming, så er det vanskelig å huske hva man sa. Hæ? Og ja, altså du har glemt nå hva du snakket om. Du, altså hva du har sykemeldt deg fra, og hvorfor du har tatt pause siste året. Ja. Jo. Så har det liksom blitt til at livet mitt, eller at meg og mitt personlige liv er separert fra mitt gamingliv da. Sånn for eksempel, altså med tanke på at jeg er sykemeldt i det virkelige liv også. Hvis ikke så hadde jeg jo ikke kunnet sitte og holdt på av med streaming. Så jeg får jo penger fra NAV, fordi jeg ikke fungerer da i en A4-rammejobb, liksom. Som da fører til at jeg har liksom ikke snakket med NAV om gaming og sånne ting, for de skjønner seg ikke på det og sånne ting. Så nå det siste året så har jeg prøvd å liksom combine my worlds. Og det har gått ganske bra sånn egentlig. Det er ikke så skummelt som det høres ut som. Nei, for du er jo under 777, så du gjør jo åpenbart mye riktig i dette domenet her da. Hvordan har det vært, altså for til oss som ikke har vært i noen organisasjon, som jeg regner med er de aller fleste som hører på dette, hvordan funker det for deg å være i 777, og hvordan har det vært å være i de andre organisasjonene også? Det som på en måte er litt av greia, sånn, 777 er jo, 777? 777 er jo noe som er litt annerledes da. I hvert fall for min del så har 777 vært en utrolig stor del av har blitt en utrolig stor del av meg, uavhengig av om jeg skulle fortsatt å jobbe, eller hva skal jeg si da, sånn, det er mer familie enn det er jobb, og måten de styrer ting på er veldig annerledes enn det hovedparten av organisasjoner styrer organisasjonene sine. I de fleste organisasjonene jeg har vært i, med unntak av FACT og 777, så er det veldig, hva skal jeg si, du er liksom med i organisasjonen, men du er en streamer, så det er liksom et skille der. Så det er sånn, du er med, men du er ikke helt med, du blir ikke like inkludert.
Det blir ikke like mye fulgt opp, ikke sant? Det er, det er rart, mens i 777 så har jeg for det første vært med siden de startet. Som gjør at, ja, jeg var der på lanseringshelgen, jeg var der på annonsering, det er liksom alt. Jeg har sett alt, så, det er, så for meg så har det veldig stor sentimental verdi. Men samtidig så vet jeg at det de bringer da, både til miljøet og til, til bare vår organisasjon, det er banebrytende, rett og slett. Og det, hvordan da? Det hjelper så mange folk, og det tar litt av presset av det her med det pengejaget. Og det er også en del, en, glemmer å puste. Det går bra. Det er også en ting som vi prater mye om i den serien. Det her med e-sport og gaming og penger. For det er en stor ting som liksom egentlig ikke blir snakket så mye om, men samtidig også er det eneste som blir snakket om. Det er i hvert fall sånn, når man snakker med folk som ikke skjønner seg på gaming og e-sport i det hele tatt, så er det sånn, det er alltid det man må forklare til dem. Ja, men det er masse penger i det. Å ja, da så, ja. Da har det stor verdi. Ja, ja. Mm. Og så er det også det, jeg også da som jente, det er det første folk spør meg om når jeg sier at jeg sier, å, for du tjener sikkert masse penger. Og så er jeg sånn, nei, jeg gjør egentlig ikke det. så det er også en greie som jeg må forklare til folk, at bare fordi du er jente og driver med streaming, så betyr ikke det at du tjener masse cash. Mm. Det er vanskelig å komme i profit i utgangspunktet. Mm. Men igjen, det handler bare om consistency, og det er det jeg sier til alle også. Hadde jeg nå streamet 2 uker i strekk, så vet jeg at gitt meg 2 uker til, så hadde det lønnet seg for meg på en måte. Men det handler om at du må behandle det som det er da. Hvis du vil at det skal være fulltidsjobben din, så da, ja, da må du gå fulltid da. Om du har 100% eller 40, så gå i hvert fall inn med de 40. Ja, og du droppet ut fra videregående for å gjøre dette fulltid? Ja, i utgangspunktet så gjorde jeg jo det. Ja. Eller, ja. Klarte du å leve av det da? Ja, ja. Og vel så det. Ja, absolutt. Du badet i penger. Ja, nei, men akkurat på den tiden der så tjente jeg ganske mye penger fra streaming. Mm. Som også var liksom det jeg brukte som leverage. Altså, da var det jo 70 000 i måneden på en måte. Er det sant? Ja, ja. Det, og donasjon. På bare frivillighet? Ja, ja. Ikke sponsor? Nei, det var subs. Og på den tiden så kunne du ikke gifte subs. Så det var hovedsakelig donasjoner. Oi, 70 000 i måneden, ja. Ja. Men så snakket, det var jo ikke så veldig mange måneder fuck jeg klarte å holde det. Fuck utdannelse hvis man kan drive med det der. Ja, men ikke sant? Du kan jo se for deg hvordan det føltes. Ja. Men samtidig er det sånn, det varte jo i 2,5 måneder, ikke sant? Ja. Fordi jeg da fikk hybris, sluttet å streame. Hva er hybris? Hybris er sånn, når du føler deg som en gud, og så gjør du noe dumt. Å oh, ja, eller, ja, ja. Ja, vet du. Ok. Ja. Og sluttet å gjøre det ordentlig. Gjorde du en dum ting? Ja, nei, men liksom, jeg gikk inn i det og var sånn, ja, jeg kan droppe det av skolen, jeg tjener så masse penger på streaming. Og så kjøpte jeg meg en ny PC, så kjøpte jeg meg en ny stol, og så dro jeg på byen, og så spanderte jeg drinker på alle vennene mine. Ja, nettopp, så, ja. Så du ble big spender med en gang? Ja, og så, ja. Og så bare møtte man seg selv i døra, og etter det så har man liksom ikke kommet seg helt dit igjen, da. Mm. Men kulturen er jo også veldig annerledes. Donasjonskulturen på den tiden her var enorm. Og det var ikke sånn, jeg var en av de som tjente minst, hvis jeg kan si det på den måten. Okay. Av jentestreameren i Norge på den tiden. Og det var, vi hadde utrolig mye drama der også. Fordi at, ja, hele den kulturen med, ja, altså, det var veldig, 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 veldig annerledes å være jente på Twitch når jeg begynte å streame enn det det er i dag. Det var ikke noe som het det ordet som rimer på pimp. Skal vi se. Alle som hører på vet sikkert, skjønner sikkert hva du mener. Ja, det var i hvert fall ikke noe som, nå vet jeg det. Ja, det var i hvert fall ikke noe som kaltes det på den tida. Ja. Der var det mer sånn, jo mer du hatet kvinner, jo bedre var det liksom for de fleste. Ja. Så bare det at vi fikk donasjoner, det satte støkk i veldig mange av gutta i samfunnet. Mm. Så vi fikk mye pes, mye unødvendige kommentarer og slik, som til slutt gjorde at folk ble permabanna fra norsk Twitch, og er det åpenbart permabanna den dag i dag. Vi skal til et segment som heter Know Your Clip. Mm.
der hvor jeg spiller av klipp fra din kanal. Nei. Jo da, jeg har vært og snoket i arkivet ditt og funnet frem. Det er jo, det, du har mange klipp. Det er tydelig at du har streamet lenge. Jeg har ikke lyst til å tenke på at du ser noen av mine klipp, eller noen av dem. Det er litt av hvert, altså. Du har mye rare klipp der. Og du ser veldig annerledes ut. Altså, det er tydelig at du har streamet over en lang periode, fordi det er mange forskjellige looks på deg over hele, og alle disse klippene her. Du skal få et klipp som du skal få... Du skal få gjette hva som skjer i dette klippet, og du skal få tre alternativer. Først så skal vi høre på klippet. Ok. Nei, det funket ikke. Nei! Hva? Det funket i sted. Ok, dette kan vi ha klippet av podcasten. Jeg må bare gjøre sånn her. Sånn at Andreas kan gjøre det. Dette var veldig rart. Hvorfor funker ikke dette? To sekunder. Så tåpelig. Dette aner jeg faktisk ikke. Dette har aldri skjedd før. Ja, da fikk Twitch-serien litt ekstra juice denne gangen. Ok, jeg skal bare prøve å koble den ut og inn og se om det kanskje er så enkelt som det. Jeg blir så spent da. Skal vi se. Hæ? Nå er jeg teknisk helt fullstendig inkompetent. Hva? Hvorfor går ikke dette? Ok, nå tror jeg at jeg har det. Jeg tror jeg fant det. Mm-hmm. Jeg tar og klapper en gang til. Sånn at Andreas vet hvor det skal skje. Hvordan skal jeg ta det inn? Nei. Ja, her skjer det noe, altså, Lotta. Du skal få tre alternativer. Er det A, du ser en edderkopp oppå hånda di? Er det B, det er en kråke på vei inn vinduet ditt? Eller er det C, at du søler dipp på deg selv? Det er C. Jeg søler sweet chili sauce på hele fanget mitt. Ja, det er helt korrekt. Ja, det var, jeg husker det faktisk. Det var traumatiserende. Veldig, veldig bra. Og du skriver jo i profilen din at du er full-time clown. Ja. Er det en stor del av streamen din? Du har jo snakket om tidligere at du har hatt vanskeligheter med å passe inn sosialt andre steder, og vært sosial angst, eller vært redd for situasjoner. Mm. Men på streamen så virker det som du er veldig uredd. Mm. Der gjør du hva som helst. Der... ikke hva som helst. Nei, ikke hva som helst, men der har du liksom... Det ser ikke ut som du bærer på så mye skam når du streamer. på en kjempegod måte, da. Ja, det er... Du velvillig driter deg ut, på en måte, ja, ja. For seerens fornøyelse. Mm. Det har vært et mønster helt siden jeg var, gikk på barneskolen. Og det tror jeg stemmer mye fra ADHD-en min også. At jeg bare generelt tullet mye i timen, og så lenge jeg fikk andre ut og le, så hadde det liksom ikke mye... Oi, så hadde det liksom ikke så mye å si, da. Ja. Jeg er generelt bare liksom er glad å bli jente. I hvert fall når jeg er med andre. Som søker drømmeprinsen. Glad i å reise, glad i musikk. Jeg elsker lange tur på stranda ja. Og høytlesning. Nei, men jeg er generelt bare en glad å bli jente som liker å tulle og tøyse og ta meg ikke selv høytidlig. Ja. Men jeg er også min største selvkritiker. Og det er nok der alle mine utfordringer stammer med mitt forhold til meg selv. Ja. Så når jeg da slet med det sosiale, så var det ikke nødvendigvis fordi at jeg trodde folk ikke likte meg, fordi... La oss være ærlig, det gjorde de, fordi jeg er flott. Fordi du er jo en fantastisk veik. Du vet. Men det handler mer om bare at jeg bare er litt... Ja, det er jo psykisk syk, sånn uavhengig. Det har jo en hjerneskade, liksom. Vent da, ok. Du kan ikke si det uten å gå litt mer inn på det. Du har en hjerneskade. Ja, altså ADHD er jo i bunn og grunn en hjerne... Ja, så det er ADHD du refererer til. Det er ADHD som er rot... Altså, jeg er ADHD. Man ser det ikke så godt. En, fordi jeg er nå 24 år gammel, så jeg har hatt veldig mange år til å lære meg å maske symptomene mine. Du kan se det på at jeg sitter og snurrer på stolen. Ja, du vipper veldig beskjeden frem tilbake. Ja, og så hvis ikke så er det alltid mye som skjer under bordet. Jeg var på middag med en psykolog, en psykologvenninne.
Også, ja, det er den billige formen for å ta psykologtime. Ja, nei, men ikke min venninne da. Så var det en kompis sin venninne. Mm. Og så satt vi og spiste middag, og så hadde jeg en ganske dårlig dag. Jeg sitter liksom og fikler litt sånn, og så sitter de og snakker om fordelen med å ha psykologtimer in person og over Teams. For da kan du ikke lese kroppsspråket, og så begynner de liksom, ja, da kan du ikke se at de sitter og fikler og sitter og sånn der sånn. Og, oh, ja. Så det er, de som kjenner meg, de merker det nok mer. Men ja, det også er jo har vært en stor utfordring i streaming og gaming greia. Mm. Fordi det gjør at jeg kan by på meg selv og være tullet og tøyste uten noe skam. Og det er en kjempefordel. Det er en kjempefordel. Men CS-messig så er det en kjempeulempe. For jeg sliter jo med å fokusere og konsentrere meg. Ja, i viktige games. Ja, generelt bare. Når jeg gamer og streamer så er jo det smør på flesk, på en måte. Mm. Når jeg da skal legge inn tre elementer til å følge med på i tillegg til spillet, og så skal jeg sitte der og prestere. Så det er egentlig en stor grunn til hvorfor det har vært så vanskelig for meg å holde streaminga liksom konsistent. Fordi at for meg så har det alltid vært viktig å prestere. Det har alltid vært viktig å være god på spillet. Jeg har alltid hatt, ja. Så det å skulle sitte og streame der når man føler at man blir ja, at man presterer dårlig da. Man spiller ikke så bra at man ville gjort uten streamen. Da er det vanskelig å holde seg motivert til det. I hvert fall også da når chatten i utgangspunktet består av folk som ikke er veldig flinke i CS. Ja, det, men også folk som er slemme. Ja, du snakker da om gamle Twitch. Ja, ja. Hovedsakelig bare sånn generelt liksom. Ja, både gamle Twitch, men også generelt, i hvert fall som jente, og i hvert fall som en som prøver å prestere og imponere, og en som tuller utrolig mye med seg selv, så åpner det for at da også alle andre tuller med deg. Ja, nettopp. Så det er også en ting som har vært vanskelig på streamen. Ja, du på en måte indirekte claimer at du er ganske hardhuda, ja, ved å tulle mye med deg selv. Ja, og, ja. Det er jeg absolutt også. Men det er også dager hvor jeg sitter der og får påpekt ting, da. Og det er jo ikke nødvendigvis det at på en måte meningen til noen bryr meg egentlig i utgangspunktet, for det gjør det ikke, men det er mer sånn det bekrefter ting som jeg allerede har sittet og sagt til meg selv, ikke sant? Hvis jeg har et dårlig game, og jeg da folk ler i chatten, folk tuller og tøyser, så legger jo det bare på det at jeg allerede sitter der og føler meg dårlig. Mm. Som da gjør at jeg lukker meg mer inn, synes det er vanskelig å interakte med chatten, slutter streamen tidlig, spiller heller alene, oi, det her var mye gøyere, det her var mye bedre. Dagen etterpå streamer ikke, ikke sant? Så det er det har vært en kamp. Ja, det er en vanskelig balansegang det, ja, der, høres det som. Apropos det å være flink i spill, vi skal høre et klipp fra når du egenhendig, hva skal man si, sløyer hele motstanderteamet, og så skal jeg stoppe den på et tidspunkt, og så skal du gjette hvordan du fullførte hva du sier rett etter dette. Okay. Og du får tre alternativ. Okay. Ja, her fullfører du nå med å si A, One Girl Army. Sier du B, hvorfor er ikke jeg majors? Eller skriver du C, nei, sier du C, ingen så det. Jeg må si peiling på hvilket klipp det her er. Jeg har lyst til å gjette at det var C. Ingen så det. Hvorfor det? Fordi jeg må høre seg på måten jeg ler på, som at jeg gjorde et eller annet flaut. Riktig svar er C. Ingen så det. Jeg prøvde å lure deg. Det er rett og slett et klipp der du sprayer og bommer med, ja, alt. Jeg hørte det for meg selv at det var et eller annet som skjedde der. Ja. Men ja, da tror jeg vet. Det er et av dine mest sette klipp. Det heter, ja, Big Joke. Ja, det, ja. Jeg hadde egentlig tenkt å følge opp dette med å spørre hvor viktig det er for deg å være god i det du spiller, men du har jo allerede sagt at det er veldig viktig for deg, rett og slett, ja, å være god. Ja, egentlig, og det sliter jeg litt med. Er du på et proft lag? Eller har du vært det? Ja, altså, det spørs jo hvordan du eller noen vil definere proft. Det er vanskelig å definere
definere. Noen mener at det betyr at man får betalt for å spille. Andre mener at det handler om andre ting. Ok, hva slags ting? Nei, det vet jeg ikke. Det får du sette for de om. Men, ja. Men jeg bryr meg ikke så mye om det. Jeg vet at vi spilte og trente 5 dager i uka, var med i 3 forskjellige turneringer, vi spilte i Telia-ligaen. Vi via all vår tid og energi til det laget, så for oss så var det ganske proft. Ja. At vi var ganske dårlige, det er en annen sak. Men, ja, for dere gjorde ikke sånn kjempebra. Vi gjorde ikke bra i det hele tatt. Og det var på en måte som forventet. Og det er det som også er viktig for meg, og som jeg også snakker utrolig mye om i serien, spesielt episode 3. Så den episoden som heter Dumb Bitch, som er da det jeg kalte meg på den tida. Oh, ja. Men ja, så er det veldig viktig å tenke på det at når man starter et jentelag og man er veldig synlig om det og går ut i media med det og sånne ting, så handler det om veldig mye mer enn å bli best i dataspill. Så jeg klarer ikke å puste i dag. Det er dårlig oksygen her inne, sikkert. men det som jeg det som også er viktig for oss, det er bare det å liksom vise presence da, og ta plass og være sånn, hei, vi er her, vi, og liksom, og det gikk som alle, altså, ja, når vi var i TV 2 da, med intervju om det her jentelaget, og vi liksom sitter og snakker om at vi bare har lyst til å bli bedre i CS og lære en sånn kjempepositiv og hyggelig artikkel, og så er liksom alle kommentarene sånn, kommer ikke du vinne et kart, ja, bare masse tullete folk som gjør nær av deg. Mm. 99% menn som bare er salty. 100% menn. Ja, ja. Ikke en kvinne som har vært åpenlyst, offentlig, shama oss for noe som helst. Det er bare gutter, og det er som regel faktisk yngre gutter. Så det var liksom det var viktig for meg å bare gjøre det. Bare for å liksom vise ting da. Mm. Men ja, det er veldig viktig for meg å være god. Det, så ja, det er sikkert derfor også liksom, hvis ikke jeg kan gå inn 100% i å både spille og streame, så ser jeg ikke gleden i det da. Jeg ser ikke gleden i å gjøre noe halvveis liksom. Så det er litt derfor da. Vi skal høre et siste klipp. Ja. Det er bare å glede seg. Her kommer det. Your nose and you have a dick in your mouth. You know, it makes it pretty hard to breathe. Ja, her snakker du jo om, du deler på mange måter intime detaljer fra ditt samkvemsliv, og det gjør du i ganske mange av klippene fra kanalen din. Ja. Når jeg har vært innom streamen din, så er også chat ofte veldig, chatten, og du snakker mye om dating. Ja. Og mange i chatten vil date deg. Ja. Når folk donerer, dette er fra tidligere klipp da, så har det stått Top D, som refererer til da diameter og støtlengde på sabeltann. Og så er mange, det står beautiful gamer girl på skjermen din. Er det rett og slett at du bruker din kvinnelige list på seerne dine? Vi er vittne til her. Ok, nå skal jeg være helt ærlig. Ja. Og det her tror jeg liksom ikke man kommer til å høre meg si veldig mange ganger. Men jeg har i så mange år prøvd å avseksualisere, deseksualisere, hva enn man sier, meg selv, uten hell. Eneste perioden jeg klarte det på, det var den perioden jeg ikke hadde hår. Det var den ene. Da gikk streamen min kjempedårlig. Jeg fikk ikke noe oppmerksomhet. Det gikk kjempedårlig. Bortsett fra det, så har jeg prøvd alt jeg kan, uten noe hell. Så nå er det bare sånn... Nå bare embracer du det. Nå, hva skal jeg gjøre med det, liksom? Ja. Men jeg tror det handler om mye mer enn liksom, for det første hva jeg spiller på. Det handler om mye mer om hvordan jeg ser ut. Det handler bare om at jeg er et generelt genuint og åpent menneske. Og det tror jeg folk også merker når de interakter med meg, da, at det er en genuin interaksjon, og at jeg liksom ikke dømmer, jeg er empatisk, og jeg har forståelse for alle mennesker. Så jeg tror det handler mye mer om utstrålingen min, da. At folk blir sånn, enn nødvendigvis at jeg sitter der og liksom prøver å seduse folk, på en måte. For det, for det tror jeg også du kan se i hovedmengden av clips og streams, og så at det er som regel liksom, jeg er ganske godt dekket til, men jeg har også en sånn der kultur i streamen min, hvor folk prater med meg
om det er noe da. Og jeg har mye dype samtaler og lange rants og deler mye om psykisk helse, om dating som du sier, og generelt om utfordringer da, i livet som folk kan ha. Der har vi et åpent rom hvor liksom jeg alltid vil svare og kunne gi mitt beste råd om jeg har et da. Og det jeg føler at liksom, ja, skal man være åpen og ha en plass for alle, så må man også være åpen og tørre å snakke om alt da. Vi er live på Twitch akkurat nå, og det betyr at chatten har mulighet til å stille deg spørsmål. Oi. Og det synes jeg de skal gjøre. Da skriver man Q, bokstaven Q i chat, og så hva man lurer på, så dukker det opp i en egen Discord-kanal. Aller først, mens de gjør det, så har du tatt med et pro-tip. Mm. Du har det, ikke sant? Mm. Du sperret opp øynene som om du hadde glemt det. Nei, jeg har det. Du har det? Jeg bare trodde ikke det var enda. Jo, det er nå. Mm. Mm. Vær så god. For mitt pro-tip er jo ganske kjedelig. Ja, det går helt fint. Og jeg føler liksom at noen har sikkert sagt det før. Nei, ok da. Jeg har jo ikke Stream Deck. Og der er to pro-tips. Ok. For den ene er at du kan jo bruke den appen. Som heter Portal. Touch Portal. Ja! Den bruker jeg. Har jeg brukt før. Jeg brukte den før. Nå har jeg kjøpt meg en tastatur. Som har sånn numpad som du kan ta av og på. Så jeg bruker bare den numpaden som... Ja, for dere bruker kanskje numpad på tastaturet deres? Jeg gjør ikke det. Nei, ok. Det er så bra. Nei, for da kan du kjøpe en sånn tastatur som har numpad som du kan ta av og på. Og da bare plugger du den i... Det er veldig effektivt. Så kan du bruke det som streamdeck? Så bruker jeg det som streamdeck. Det er mitt pro-tip hvis du er veldig dårlig på å skaffe ting som du hadde benefitet av å ha. Ja, det er to gratis varianter. Eller i hvert fall veldig billige varianter i stedet for noe dyrt. Mm-hmm. Kult. Enig. Ja, men det var, ja. Ja. Jeg synes det var fint pro-tip, ja. Det gjør du ikke. Jo, jeg synes det var kjempebra. Ok, greit. Det er veldig... Jeg skal ikke dømme andres pro-tip. Hvis du bruker det, og du har hell med det, så synes jeg det er helt supert. Og det er sikkert mange som hører på, som kommer til å ha stor nytte av det. Mm. Jeg har jo Stream Deck, så for min del så kommer ikke jeg til å implementere det. Nei. Men jeg regner med at det er mange som ikke gidder å bruke masse penger på det, ja. Som synes at det var veldig kjekt å høre. Ja. Her har vi noen spørsmål fra chat. Her? Ja, det er masse. Oh. Det første spørsmålet er fra Drius. Mm. Han lurer på: husker du snakket om at du ville gå litt vekk fra å være C-streamer under Streamer Circus? Hva slags streamer har du lyst til å være? Og Streamer Circus er jo da litt over en uke siden bare, så dette er ganske ferskt nytt fra deg. Ja. Hva slags streamer har du lyst til å være, hvis du kunne velge? Jeg har lyst til å streame, men jeg har lyst til å kvitte meg litt med den tittelen streamer. Jeg har lyst til å bygge mer profil. Jeg har lyst til å bygge mer brand. Jeg har lyst til å... Jeg har ikke lyst til å bli en influencer, det er ikke det jeg prøver å si, men i bunn og grunn så er det det jeg prøver å si. Men jeg har bare lyst til å liksom kunne være Lotta, da. Uavhengig av hva jeg gjør. Og det har jeg på en måte gjort nå, litt sånn stabilt i et år. Vært med på å caste litt CS, vært med på litt shows her og der, holdt en del foredrag. Ja, bare generelt liksom utvikle meg selv og kunne lære bort eller være til hjelp for andre da. Men ja, jeg klarer liksom ikke å finne liksom et spill som motiverer meg på samme måte som det CS gjør. Og det er derfor jeg på en måte også ofte ender opp med å bare enten spille CS eller sitte og snakke med chatten. Fordi det er derfor jeg er der. En for å snakke med chatten, eller for å spille CS. Så jeg har liksom ikke helt knekt den koden og funnet ut helt hva jeg vil, men i stor hovedgrad så kommer jeg fortsatt til å være CS-streamer. Uansett om jeg vil eller ikke, så tror jeg det er en avhengighet jeg ikke kan kvitte meg med, da. Mm. Men ja, litt mer personlig kanskje, for jeg føler at folk kjenner meg ikke så godt. De kjenner liksom CS meg. Ja. Og det er vanskelig å få personligheten til å skinne når man sitter og fokuserer 100% på å være god i noe. Ikke sant? Som du allerede har vært litt på, at det er veldig viktig for deg. Ja. Her har vi et spørsmål fra Chillpadden. Mm. Du har jo i løpet av denne podcasten, og sikkert ellers også, snakket veldig mye, sånn åpent da, i hvert fall det mange vil kalle det. Så du deler jo mye personlig, og det Chillpadden lurer på er: har du alltid snakket åpent om gaming og streaming til venner og familie, eller liker du å ha det litt for deg selv? Mm.
Jeg har alltid vært åpen om alt, egentlig. Det faller meg veldig naturlig. Det er bare en sånn ting som når man begynner å snakke om ting, så mister de litt effekt, da. Jeg føler at jeg har et mye bedre kontroll over meg selv og sånn, når jeg er åpen. Men absolutt, det her skjer jo i daglig liv også. At folk spør meg hva jeg driver med, og jeg synes at det er slitsomt innimellom å skulle snakke om. Fordi at folk for det første ikke alltid skjønner, de har som regel ofte spørsmål. Og jeg har drevet med det her i 7 år, så det er liksom... For deg er det veldig vanlig, ja. Og for dem er det bare stort spørsmål. Ja, og så er det de samme spørsmålene hver gang. Og sånn, du tjener masse penger, og OnlyFans, ikke sant? Det er så mye tull som man bare liksom får kastet på seg med en gang. Ja, alltid lurer de på om du også gjør OnlyFans. Ja, nei, ja, det lurer de på, ja. Åja. Og så skal de gå inn og subbe, og så blir de sure for at de ikke er der. Det er det. Jeg spør en kompis om han har subba, så de slipper, ikke sant? Ja, det er mye tull. Men for familie og sånn, så har jeg, ja. Hvis noen spør deg igjen nå, så kan du bare sende dem hit. Ja, så er sånn, her får du hele svaret. Ja. Så hvis det er noen som hører den episoden som du har anbefalt, hva vil du oppsummere med? Sånn kjempekort, hva er det du egentlig driver med? Egentlig så bare klovner jeg meg selv på internett. Ja. For masse folk. Og tjener penger på det på en eller annen syk måte. Helt supert. Det er basically det jeg driver med. Ja. Her har vi også et spørsmål fra Sodrell, som lurer på om du har en favorittstreamer. Ikke lov å svare meg. Ja. Jeg er to, da. Det er lov egentlig å ta begge. Det er Renian. Renian? En CS-streamer. Han er en CS-streamer. Mm. Han er norsk, han er også i klubben min. Det høres veldig litt objektivt, men han kom inn lenge etter meg, så det trenger ikke jeg. Men han er en utrolig flink streamer, som klarer å få streamen sin til å gå uten cam, uten sånne ting. Nummer to. Jeg angrer på den jeg valgte som nummer to, så nå er reconsider. Det er et vanskelig spørsmål. Ja, det er veldig vanskelig spørsmål. Det er så mange å ta av. Du kan ha igjen også, selv om du har lovet oss to. Så. Ja, jeg tror jeg bare lander på Bendik. For jeg ser ikke på så mye streams. Åja, Renian, sorry. Renian, ja. Og når jeg ser på streams, så er det som regel Renian. Mm. Jeg ser mest på YouTube. Det er litt rart. Men det er igjen da, så har jeg drevet med det såpass lenge. For meg så er det liksom, hvis jeg sitter på PC-en først, så vil jeg liksom helst game. Og hvis jeg ikke gamer, så spiser... Nei. Jo, så spiser du. Så spiser jeg kanskje. Det leder oss fint over til et spørsmål fra Bam Bam Pew. Ja. Hva lager du oftest til middag? Jeg må være helt ærlig og si at jeg bestiller Volt 5 av 7 dager i uka. Og de to resterende dagene? Ja, hashtag jeg holdt opp å si. Men ja. Du er ikke sponset. Er du sponset av Volt? Nei. Men du blir det kanskje etter hvert. Burde bli det. Burde bli det. Ærlig, Volt, hit me up. Neida. Men ja, jeg bestiller mye mat. Jeg har veldig variert kost, da. Jeg spiser fra mange forskjellige steder, liksom. Ja, både Volt og Foodora. Nei, ikke. Nei, ikke Foodora. Nei, nei. Nei, men ja, du bestiller fra mange forskjellige steder fra Volt. Ja, mange forskjellige restauranter fra Volt. Neida, men jeg er veldig glad i... Jeg er god til å lage mat. Det er bare veldig kjedelig å lage mat til en. Jeg er helt enig. Ja. Fullstendig. Det er bra. En siste ting her. Dette er ikke et spørsmål. Dette er rett og slett bare en kommentar fra Ninja Ola. Han hilser fra Vanir. De fleste har sett 2 episoder og liker dem veldig godt. Åh, så bra. Jeg gleder meg. Det er, ja, det blir stas å få vist. Du kan fullføre settingen. Jeg visste ikke hva jeg skulle. Det blir stas å... Jeg legger, jeg ble så rørt av rosen. Ja, du gråter litt på ekte. Ja. Nei, ikke det. Men ja, nei, det jeg gleder meg til folk får se det vi har drevet på da. Vi er straks ferdig, Lotta. Mm-hmm. Det er 2 ting som gjenstår. Ja. Det er 2 veldig kjappe ting. Ja. Det første er at du skal svare på følgende spørsmål. Okay. Hvem synes du at jeg burde invitere til denne podcasten? Det er mange. Du må helst si en. Da vil jeg si Landor. Landor? Landor.
Landor har vært med også med fra start, for min del. Vært en person som jeg veldig tidlig ble kjent med. Også en av mine favorite streamers. Eller ja, spesielt just content makers da. YouTube-videoene hans og sånne ting, det har... Det er ikke mange som ikke har hørt om de videoene hans og de sangene han lagde på den tida. Så han også har vært med og sett utviklingen. Og nå er han en av de beste casterne og sånn. Så det... Han synes jeg er en veldig interessant figur. Ja, klart. Og så har vi kommet til det aller siste segmentet. Ok. Og det er til alle de som hører på som ikke har vært innom din stream. Og nå gremmer du deg. Du vet hva som kommer. Ja, jeg vet hva som kommer nå. Ja. Så skal jeg gi deg... Du skal få 30 sekunder til å fortelle dem hva det er som skjer på din stream, og hvorfor de burde komme innom. Så du avslutter dette. Jeg muter meg selv. Og vær så god. Ja, jeg streamer jo da på Twitch på Lotta. Og der så ser du mest av alt CS. Du ser mye tulling og tøysing. Jeg tuller og tøyser veldig mye. Jeg er som regel alltid blid, med mindre jeg er trøtt. Som er også ganske ofte, egentlig. Men jeg er som regel blid. Jeg drikker en del Red Bull. Hashtag ad. Alt er ikke sponset, så jeg lover. Nei, Instagram også. Der er jeg mye. Men Twitch, der er det ganske bra. Jeg er ganske morsom. Og søt, som regel. Takk. Det var dagens episode av Gå Live. Håper du likte den, og kanskje du til og med lærte noe? Uansett vil jeg rette en stor takk til deg som har hørt helt til slutten. Innspillingen av denne episoden ble streamet live på twitch.tv/klokkismann. Trykk på Discord-linken i beskrivelsen hvis du vil få varsel når neste episode spilles igjen. Her kan du også bli med og diskutere episodene, se bilder av alle gjestenes setup, og være med og påvirke podcasten fremover, blant annet ved å foreslå gjester. Neste episode kommer om 2 uker. Mitt navn er Aslak Klokkismann Maurstad, og takk for at akkurat du hørte på Gå Live! Ok, nå er vi fortsatt, podcasten er ferdig, men vi er fortsatt live på Twitch. Bare så du har advart om det. De to klapper og klapper. De to, jeg vil ha deg som gjest her også, bare så du vet det. Drius, takk for bra spørsmål. Skal vi se litt på chat før vi avslutter, hva de har skrevet for noe? Ja, jeg er med. Skal vi se, jeg bare ser hvor langt bak jeg må scrolle. Ratax er her, kjenner du han? Ja! Ja. Veldig godt. Også en av de streamerne som regjerte når jeg begynte. Ok. Det var mange som mobbet meg for at jeg ikke klarte å spille av den lyden fra laptopen. Det er helt fair. Need subtitles. Det har vært med teksting. Her er alle de som har stilt spørsmål. Ikke hør på Klokkis som prøver å selge inn 60% av statur hele tiden. Ja, det var jo på en måte ditt tips da. Ja, for altså jeg har jo kun en pet på statur. Nei. Det er derfor jeg kjøpte meg. Du kjøpte først sånn lite statur uten en pet, og så kjøpte du en pet for å legge til det? Nei, jeg fikk det faktisk sponset. Ok, du er veldig... Hvor mange har du vært sponset da? Nei. Jeg har ikke vært sponset, altså. Ja, nei, ja. Jo, ja, ok, greit da. Jo, jeg har vært innom et par brands i løpet av min tid. Ok, ja. Jeg har vært på Shark Gaming. Ja. Ja, nok om det. Virkelig nok om det. Du babler og babler om Shark Gaming. Du holder jo ikke kjeft. Også, hvem har du sponset nå? Nå er jeg sponset av Red Bull. Og så er jeg 777. Jeg har sponset av Komplett. Har vi et samarbeid med Komplett, det er derfor okay. Det var det jeg fikk tilsendt fra Komplett, da. Det var det også turet. Og Tibber er sponset av, strømselskapet. Ok. Og, jeg håper ikke jeg glemmer noe. Neida, her er en kommentar fra chat. Ja. God podcast, Lotta, du er rå. Takk. Landor sine CSGO-sanger, hjerte. Mhm. Folk ler mye av pluggingen din. Nå fikk jeg lyst til å stikke innom. Det er bra. Jeg burde forberedt meg med på den, for jeg visste jo egentlig at den kom. Og jeg synes jo det er helt gør. Big fan, Lotta. Godt levert. 65%. Folk lurer på om du er single. Du er single. Ja,
Det glemte jeg å spørre om i starten. Ja. Det var fordi jeg visste det. Ja, det fordi det. Du snakker om det på streamen hele tiden. Jeg snakker ikke om det. Ikke hele tiden. Vet du hva, det er faktisk helt sant. Nå vet jeg hvorfor det har vært sånn. Det er faktisk fordi jeg har prøvd å få i gang en sånn Tinder-konsept. På Twitch? På Twitchen min, hvor jeg da... Matchmaker? Nei. Jeg går på Tinder. Fordi folk er rare på Tinder. Mot meg da. De er sånn... Ok. En ved meg, og så får jeg date. Og så ble jeg sånn, ok, men du kommer til å tape. En ved meg, så får jeg date. Og ja, hvis de vinner, ja. Og så vinner du over dem alltid. Ja, jeg har jo aldri faktisk gjort det. Nei, okay. Så derfor nå tenkte jeg at det hadde vært et sykt gøy konsept, og liksom fått i gang et sånt speed dating konsept, da, hvor liksom de får komme inn, og de får den ene vennen ja. Til å da kunne snakke med dem på Discord, og spille ene vennen opp med meg samtidig. Det er faktisk helt sykt. Jeg tror det hadde vært veldig gøy. Ja. Så vi har pratet en del om Tinder og sånn da. Jeg skjønner, i anledning det. Ja. Det jeg har hatt lyst til å få til på min egen stream er nesten det samme, bare at folk fra chatten, jeg prøver å matche folk fra chatten, at det blir en sånn sjekkarena. Det hadde vært min drøm å få til det. Det var gøy. Jeg har en command her nå, som jeg tror virker, som folk kan prøve, som er spørsmålstegn date, og så skriver noens brukernavn. Og så inviterer dere da den i chatten på date. Andersen skriver BRB må spille CS. Det er til og med fra min chat har jeg lyst til å date deg nå. Du slipper ikke unna. Men det er veldig hyggelig. Det er aldri noe galt i en god date. Nei, det er det ikke. Så her ja, date klokkesmann, aksepterer du? Her ja, ikke sant? Så må jeg avslå. Nei, godta. Sånn, godta. Nei, aksept. Ja, jeg husker ikke helt. Men jeg synes dette var kjempespennende. Ja. Altså, det var jo mange temaer. En ved en meg i Polynese. Er det noen som vil? Husker du hva det er? Mm. Det er den danse som man lærer på skolen. Jeg tror han tar meg der, altså, faktisk. Ja, det tror jeg. Han er dritgod på den neste. Han er det. Han er en av Skandinavias beste. Wow. Jeg føler at dette er et sånt klassisk eksempel på en som jeg synes det er veldig leit at podcasten er ikke kort, men bare 45 minutter. Fordi jeg føler vi toucher inn på så mange temaer som har vært kult å gå ganske mye lengre inn på. Mm-hmm. Så det er en stående invitasjon til å ha deg som gjest en gang til. Ja, en eller annen gang i fremtiden, klart. Hvis du har lyst til det. Jeg bor rett oppi her, så det er kort vei. Perfekt. Ikke kom og finn deg. Nei, det er det. Nå kommer de til å finne deg. Du må ikke si det. Du må ikke si det live. Livestream av Lotta Speed Dating på House of Nerds. Altså, hvis du er med, så tror jeg de aller fleste er med. Det hadde vært faktisk utrolig gøy. Det hadde vært veldig morsomt. Det hadde vært veldig gøy. Kan jeg ha det på min kanal en gang? Jeg er med. Det er... Så lenge de er med. Jeg arrangerer det. Ja. Jeg stiller det i stand. Forslag, gå live extended, så man må abonnere for å få tilgang til. Kall det DLC. Jeg liker business-hodet ditt, Drius. Det er ingen podcaster hvor Drius ikke har stilt et spørsmål som har kommet med. Han er et geni. Så bra. Det er viktig med gode spørsmål. Ja. Ok, men du må jo videre. Ja. Fordi du skal rekke premieren din. Premiere. Har du noen ønsker om hvem vi skal raide? Nei. Hvem er live da? Hvem må kanskje se? Jeg kan også bare, til de som ikke har fulgt deg på Twitch, så gir jeg deg en shoutout nå. Yay. Det er veldig enkelt. Det er veldig, veldig enkelt. Det er også en stor del av streamingkarrieren min, navnbyttene mine. Ja. Fra Lotta, fra Dumb Bitch, nei, var det du het? Nei, først heter jeg Lotta Attractive. Ok. Det er det ikke mange som vet. Nei. Eller de som vet, holdt jeg på å si. Men, ja, nå vet alle som er her, altså. Ja nei, det kommer fra Lotta Flotta, da. Ok, ja. Så ble det bare Lotta Attractive. Mm-hmm. Det utgikk jo fort, fikk veldig mye PS for det. Det skjønner jeg. Så da ble det Lotta Klontag. Det var veldig, veldig langt. Lotta Klontag? Lotta Klontag, det er navnet mitt. Liksom hele navnet. Ja, ok. Ja. Så det ga det ikke mer. Så da bytte jeg til Lotta. Og nå er det veldig enkelt og greit, liksom. Ja.